kjapp format her. Det er nemlig noe som heter prosentfaktor. Og så er det noe som heter vekstfaktor. Og jeg har veldig lyst til å innføre et ord som er mer logisk når det gjelder vekstfaktor, nemlig noe som heter reduksjonsfaktor. Ja, men dere har jo lært vekstfaktor. Hæ? Vi har jo lært oss vekstfaktor. Har dere lært det? Ja, vi har vært inne på det. Vi har lært det i fjor. Jo, dere var i fjor da. Men det er nå det er et hovedtema altså. Hvis dere kan det, så er det jo helt greit. Den der reduksjonsfaktoren, den brukes ikke i boka, så når vi snakker om vekstfaktor, så altså de bruker bare vekstfaktor altså. Men poenget er at hva er prosentfaktoren til 25? Den er høy. Den er 0,25, ja. For 25% betyr 0,25. Men hva er vekstfaktoren til 25%? Ja, Dirk. Det er 1,25. Det er riktig. Da vokser et eller annet da med 25%. Det er jo ganske høy prosent vekst. Vi hadde jo dette her sist for å ta et eksempel med vekstfaktor. Nemlig at et hus vokste var det fra 4 millioner til 4,6 millioner. Og jeg har en kompis i Grimstad som bodde i Oslo i en del år, og på 10 år så dobla verdien av husene seg i Oslo. Det var ekstrem vekst, prisvekst på hus. Så han tjente da like mye som huset var verdt, tjente han på de 10 årene, helt sykt. Han kunne egentlig latt være å jobbe, og så bare levde på renta eller på... Men han fikk jo ikke de pengene før han solgte huset. Det er veldig rart. Nå er boligmarkedet litt på vei ned. Ikke sant? Da kan vi ta, etter den trekanten, så kan vi ta 4,6, som da blir prosentdelen, delt på 4, som er utgangspunktet. Hvor mange prosent har dette vokst med? Jo, da finner vi vekstfaktoren ved at vi tar dette 4,6 delt på 4. Er det ikke 1,15, og da kan dere svare i en oppgave. Ja, dette huset har vokst med, hvor mange prosent, Bjørnar? 15%, sant? Og snur vi på det, så kan vi si at de som bodde i dette huset, de hadde et hus som var verdt 4 millioner. Og så kom det en spåkone og sa at det vil vokse med 15%. Altså 1,15, sånn. Og da, det vil jo aldri verden tro på, bare på et par år kanskje, så vokser det med 15% i verdi. Det er det samme regnestykket, da vil du få 4,6 millioner. Og dette kjenner du igjen. Disse tre tallene henger jo sammen, ikke sant? Så vi må trene litt på nå og tenke prosent. Når noe skal vokse, så må det ganges med noe som er mer enn 1. Ellers så vil det, alt under 1 faktisk, vil redusere verdien. Det er derfor jeg liker å kalle det reduksjonsfaktor. Ok. Så kommer dette mirakelstykket. La oss si at denne boligen her, nå jobber jeg ikke med prosentfaktor lenger, men vekstfaktor. La oss si at denne boligen ikke var så populær lenger. Den var verdt 4 millioner, og så ville den bli redusert over 2 år, så ville den miste sin verdi med 15%. Hva skal vi da gange det med for å finne den nye verdien? Hva er det gang med 0,4? Ja! Det var veldig bra svart det. 0,85. Ja, kjempebra. For da har du, ikke sant, tatt 1 minus 0,15, har du ikke det? Jo. For det skulle jo reduseres med 15%. Da er vi nede i 0,85. Og da får vi, sjokkerende nok, 3,4 millioner. Da har de tapt 600 000, altså. Det der, folkens, det er også noe boka kaller en vekstfaktor, selv om den reduserer verdien. For når vi snakker om vekstfaktorer, så er det å gange med en vekstfaktor
sånn at det blir en prosentvis nedgang, og dermed så får vi et lavere resultat. Det er det jeg kaller reduksjonsfaktor, for jeg synes det er mer fornuftig å kalle det. En reduksjonsfaktor. Ja. Nei, men så lenge den er på 0,85, vi må klare å tenke selv, skal den synke i verdi? Ja, da må vi ta 1 minus den prosentandelen den skal synke i, og det blir til 0,85. Men skal den vokse i verdi, så må vi over ett tallet. Sant? Tatovering og sånn, det må vi ta en annen dag, tror jeg. Tatovering tar vi en annen dag. Ja. Ok. Greit. Melkedrikking, og det er mye rart som foregår i timen. Ikke melk. Nei. Det er greit. Ok.